Greit, da er det mandag, og så skal jeg sette på klokken 7. Ja, ja. For noe dritt. Hva er klokken nå? Vent litt, hva er klokken? Faen! Nee. Ah. Ok, greit. Jeg skal gå på internettet. Connection lost. Hva slags bullshit er det for det? Nytt år, nytt meg. I år skal jeg ikke spise noe dritt. Ikke noe chips, ikke noe godteri, ikke noe... 1 hour later. Jeg håper du likte videoen. Hvis du gjorde det, gi en feit like. Abonner oss ny, og så ses vi veldig snart med en ny video. Hvis du vil se en part 3 av denne lille serien av hva irriterer meg, så bare kommenter og kanskje komme noen ideer. Så vi ses veldig snart. Ha det bra.